tatt på oss festhatten, for i dag er det en gledens dag. Og denne dagen her kalles første påskedag, som er litt rart, siden vi nå beveger oss mot slutten av påskeferien. Litt rart. Ja. Ja. Men det er den viktigste dagen i påska. Og derfor har vi valgt å kalle dagen for Største jubeldag! Men du tenker kanskje at det er litt rart. For sist gang som vi var sammen, så døde jo Jesus på et kors på pangfredag. Men nå feirer vi. Så noe må jo ha skjedd i mellomtiden, Elisabeth. Om noe har skjedd, Ida. Vet du hva? Faktisk det viktigste som noen gang har skjedd, er det vi feirer i dag. Ja. Så skal vi se hva som skjedde på første påskedag, eller største jubeldag. Ja. Følg med nå. Hei og velkommen til Jerusalems nyhetskanal. Nå står vi her direkte rett fra Jerusalem i cirka år 33. De siste dagene her har vært dramatiske, for å si det mildt. En mann som de kaller jødenes konge, Guds sønn, Messias, ble bare for noen dager siden hengt på et kors og drept nettopp her. Men i dag så skal det ha skjedd noe fantastisk. Jeg har flere vitner som skal fortelle hva de har sett. Velkommen til deg, Maria. Hva skjedde i dag? Jo, nå skal du høre. Jeg var nemlig på vei til graven til Jesus, men da jeg kom fram, så var den store steinen foran graven rullet vekk. Og da jeg kom inn, så var ikke Jesus kropp der, men det var to engler der, som sa at han hadde stått opp fra de døde, og at han lever. Han lever! For en nyhet, takk Maria. Da har seg slik at jeg også har fått tak i en vakt som skulle passe på graven til Jesus. Kan du fortelle hva som skjedde? Jo, nå skal du høre. Jeg hadde fått beskjed om å passe på graven til Jesus, slik at ingen skulle komme inn og hente kroppen hans. Ja, ikke vet jeg hvorfor noen har lyst til å hente en kropp, men jeg gjør som jeg får beskjed om. Så jeg sto der, men plutselig en dag så jeg et stort lys. Og i det lyset, det var det to engler. Og jeg ble så redd at jeg besvimte. Og da jeg våknet igjen, så var steinen rullet vekk, og graven var tom. Ja. Takk, soldat. Oi, men jeg får bare på øret her. Ja. Ja, det har seg nemlig slik at noen av Jesus sine beste venner fikk seg også et sjokk i dag. Og vi har med oss Peter. Hallo, Peter. Hei, hei. Fortell oss hva som skjedde da Maria møtte deg for å fortelle denne nyheten. Jo, for jeg var bare hjemme. Og så kommer Maria bankende på døra, og hun er helt andpusten. Og jeg spør, hva er det som har skjedd? Og så sier hun at graven til Jesus er tom. Og at han lever. Jeg trodde nesten ikke mine egne ører. Jeg gjorde faktisk ikke det. Så jeg løp ned til graven for å se selv. Og alt var sånn som Maria hadde fortalt. Og så gikk jeg hjem igjen, og nå lurer jeg egentlig bare veldig på hva er det som har skjedd. Ja, det lurer jeg altså på. Det er derfor jeg har denne direkte sendingen live fra Jerusalem i år 33. Det er veldig bra. Ja, tusen takk. Jeg har også besøk av en mann som var på vei ut av byen da noe helt mystisk skjedde. Hei, mann. Hei. Jeg og en kompis, vi var på vei ut av byen, da vi møtte på en mann. Så tenkte vi, ja, han kan vi jo gå med. Så da gikk vi med denne mannen, og så fortalte vi alt det merkelige som har skjedd her i byen i det siste. Ja, om Jesus som ble hengt på korset, og alt det som skjedde der. Og vet du hva? Da begynte han å fortelle oss, ja, lære oss hvorfor alt det som skjedde måtte skje. Så når vi kom inn til byen, så satt vi oss ned, og så spiste vi sammen med han. Og da... Når vi spiste med han, da skjønte vi jo at den mannen vi hadde møtt på, det var jo Jesus. Men i det vi skjønte det, så forsvant han. Så dro vi bak til byen for å fortelle alle om hva som hadde skjedd. Ja, fortelle deg om det også. Ja, for Jesus, han er ikke i graven lenger. Han lever, og han skal frelse oss alle. Hurra! Takk, mann. Helt utrolig, altså. De siste dagene så har Jesus, Messias, Guds sønn, han har blitt drept, og nå lever han igjen for å tilgi våre synder. Dere hørte det først hos meg på Jerusalem Nyhetskanal. Derfor er det grunn til å feire. Jesus, han har stått opp fra de døde, sånn at han skal frelse alle de som tror på ham, og sånn at vi skal få evig liv. Ja, og det er jo nettopp dette Bibelen handler om.
For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den eneborne, for at hver dem som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Ja, Jesus er oppstått fra de døde, og alle vi som tror på han skal gjøre det samme. Det er jo liksom bursdag, jul og 17. mai til sammen, og mye bedre. Det er virkelig verdt å juble over. Og derfor har vi valgt å kalle dagen for Største juledag! Yes! Ida, skal vi avslutte med en skikkelig jubelbønn? Ja, ja, la oss gjøre det. Kjære Gud, tusen takk for at du sendte Jesus til verden, sånn at han skulle stå opp igjen og være vår frelser, så vi kan ha evig liv sammen med ham. Amen! Amen! Woo! Woo!